Da er det Burning 3. Ja. Med Arve Plain. Game on. Ja, vi kjører. Jeg skal bare til den andre siden av jordkloden, for jeg skal bare make up min bil. Ok. Og så gidder jeg ikke å vente, så jeg må kjøre litt fort. Altså. Så jeg tar litt ja. Og bare håper at dere ikke møter noen politi på veien. Er det noe jeg skal dra på, eller? Nei, sier jeg. Shit, der står purken. Jeg bare sier blålysa etter meg, liksom. Jeg bare sier blålysa følger etter meg. Nei, shit! Nei, han i gassen! Jeg holdt ikke inn i gassen. Utsikker, så kan det være at purken krasjer. Tror jeg rister med purken her. Vi vet ikke. Kjører her, ja. For de har inn og kjøpt meg mat. Åh, jeg er sulten, ass. Jeg orker ikke å vente. Jeg må bare kjøre litt fort. Ok, hvor matbygd? Ok, da gikk inn der. Ok, da vi ut på E6 igjen. Tja, skal vi... da tar vi oss litt mat. Da skremmer vi litt folk her. Kom igjen. Kom igjen. Hvor er det du egentlig er nå? Oh, shit! Shit, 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 shit! Kjør! Herregud, det er så scary! Det er så scary. Ja, men jeg har på sånne greier så jeg ikke kan se hvor folk er på kartet, ikke sant? Jeg har på sånne greier så folk ikke kan se på kartet mitt. Fordi jeg klarte å se på det en gang. Og da kan det liksom ikke jeg se på kartet hver gang det kommer en fyr heller, da. Så jeg bare sånn, er det der vanlig purken, eller er det Arve? Og så bare sånn, shit, det er Arve. Nei, jeg må holde gassen, kanskje. Nei! Er du klar for litt offroad? Nei! Det er tydeligvis ikke bil. Se at dere ikke knøfter ut. Planlagt, planlagt, planlagt. Jeg overgir meg ikke, så jeg skulle bare stoppe litt. Jaså? For å bare sjekke om de klarer å ta meg igjen. Ja, ja. Vi må jo vente på purken, da. Nei! Nei, jeg kommer ikke opp! Der. Shit, nå ødelegger jeg veldig mye bilen min, da. Eller bilen din, da. Men jeg bare gjorde så døra åpnet seg litt, men det går bra. Ja. Nei! Du vil ikke svinge! Ok, det går bra, det går bra. Nå skal vi gå litt i stil sånn, vi er jo på Burning 2, men da må jeg nå av meg. Da går jeg i Burning 3-stil. Ja. Ser noen på, eller? Det vet jeg ikke. Følger vi. Ok. Shit, her er veien, ja. Jeg må kanskje hoppe på veien. For dette er en veibil. Yes, her er Mac'en. Nå må jeg bare riste av meg purken. Hørte du at dere skulle på sykehus i morgen, eller? Jeg skal på sykehus i morgen. Og du skal på sykehus i morgen? Ja. Hva skal du der, da? Jeg er dårlig, egentlig. Derfor skal jeg på sykehus og sjekke meg. Sånn, ok.
Det er McDonald's. Liten sjekk. Ja, jeg må sjekke meg, jeg er dårlig. Ja. Bare håpe at purken ikke kommer når jeg skal inn og se på bilen. Oh my god! Vi bare kjører inn, selv om det er stengs vi. Åh, lø da! Åh, han mener seg du går i. Bare... Nei, det var feil. Der. Åh, at purken ikke kommer. Shit! Nesten er rett bak meg! Vanskelig å følge, eller? Se på bilen din! Se på en sånn... Se på bilen din, da! Se på bilen din! Du trenger kanskje en ny politibil? Ja. Hvor lenge har du bare blitt bulka her? Nå må vi ta litt av hjula dine. Nei! Skal vi ta litt av hjula dine? Nei! Nå må vi ta hjula dine, da. For nå har du vært slem ung mann. Nå tar vi hjulene dine! Nå tar vi hjulene dine! Det er liksom, du skal være... Det er liksom jeg som skal være redd for deg da, men... Nei! Der er det, der er det, der er det! Yes, jeg tok det! Tok jeg forhjulet? Tror du det? Tror du det, ja? Ja, du trenger kanskje en ny politibil? Ja. Da må du kanskje stoppe og... hente den igjen? Nei, og så kan jeg ikke kjøre videre her. Det er ingenting å se her. Det er bare en vanlig fyr med en sportsbil som... Som... Nei, da... Hei, jeg er bare en vanlig fyr. Stakkars meg. Jeg er bare en vanlig fyr som... Som? Spiser. Så tok jeg... Pontusnacks... Kjøper du ammo? Kjøper du ammo? Må jeg kjøpe ammo nå? Ja. Du bruker kanskje en ny politibil. Jeg vet det, men nå holder jeg egentlig på... Gjøre om på titelen på Simen. Ok, hva er det du gjør noe til? Det er Burning 3 på GTA 5. Online. Cool. Ja. Oi, sånn. Du trenger en ny bil! Jeg vet. Men jeg ser at det er to stykker som ser på noe. Er det? Ja. Halla, gutter! Har dere abonnert på Arve? Skriv i kommentarfeltet. Håper dere skriver ja, fordi da er dere kule. Ellers så hater vi dere. Neida, vi bare kødder. Bare kødder litt. Bare kødder. Vet du hva, jeg er sånn... Du ser ikke at jeg er allerede en ti som kjører fra purken, da må man jo liksom kødde litt. Jeg fant matematikk. Jeg trenger mat. Jeg bare håper at purken ikke kommer, så jeg må drepe purken, eller... Må skyte et par hjul. Skal det være lov å drepe hverandre, liksom? Hvis vi kommer inn til hverandre eller noe? Jeg vet ikke. Men ikke når man sitter i bilen? Hva sa jeg for noe? Skal dere være lov å drepe hverandre hvis vi er inne i butikk og sånn? Sånn hvis du kommer inn i en butikk? Ja, det kan sikkert gjøre det, ja. Det går sikkert bra, da. Men du er politimann? Ja? Nei, jeg snakket ikke til deg, og så snakket til purken. Åh, shit! Nå er jeg ekte purken etter meg! Ekte GTA purken etter deg? Ja. Men nå kommer teamet ditt. Jeg ser de sitter opp fra... Sitter en politibil der. Og punterer bakhjulet ditt. Ha det!
Nå skal jeg gå litt i den stilen jeg pleier å gjøre. Åh, shit. Joiner og... Hvis du dreper en fyr inn i matbutikk, joiner og leker at vi er folk inn i matbutikk. Ja, ok. Du har en sånn greie på deg, så du kan jo gjøre sånn politikk du kan se. Åh, shit, der er en bil! Det var planlagt. Ja, eller det var bare fordi at jeg ringte Lister. Ja, jeg vet det. Gjør det igjen da, vet ja. Åh, shit! Oi, drepte jeg deg! Ja. Nei, jeg drepte ingen og sånn. Nei. Jeg drepte ingen og sånn, Arbe. Nå kommer du i hvert fall drepe meg. Nå kommer du til Arbe og bare sånn, jeg skal drepe deg. Og så kommer du med armor-bil, bare sånn, rett etter meg. Og jeg bare sånn, ups. Det var dårlig gjort. Oi sånn, ok, greit. Det var planlagt. Jeg vil ha et par folk jeg vil drepe. Åh, hei dere! Bilen min er ganske kul. Eller den jeg bruker nå, da. Ja. Takk. Så da, se på gammelt skrot! Se på deg selv, da! Se på deg selv, da! Nei, jeg snakket til dem som gamet. Ja. Eller jeg snakket til folket her, da. Du så tittet på gammelt skrot. Ja, men nå er det altså det ekte politiet til meg. Åh, shit! Hei! Er det en politimann? Hvis du ikke er det, så kan du bare hoppe inn i bilen min, altså. Nei, jeg er ikke noen politimann, jeg. Ja, bra det. Men du har jo politiuniform, da. Nei. Du ønsker å ta den glitchen etterpå. Hvilken glitch? Polituniform-glitchen. Ja, hvis den fortsatt funker, så. Ring Lester. Ring Lester. Bare gjør det. Ja, for å få vekk politi nå. Ja. Ok. Hva var det man skulle ringe for å ta den glitchen? Hva var det man skulle ringe da? Ta den glitchen. Ja, hva var det man skulle ringe? Nei, jeg har ikke det huset. Jeg kan ikke ta glitchen. Hvilken glitch du tenker på? Den politikraflitsen. Å nei. Å, shit, ass. Vi ruller i hvert fall ikke rundt, også. Nei, vet du hva? Så har jeg faktisk politiuniformsglitchen. Har du? Første på den vanlige brukeren min, ja. Ikke den som jeg laget ny av, nei, men den som jeg ble fredstålet. Men Arve, når du får den nye brukeren din igjen? Ja, eller når jeg får tilbake den originalbrukeren du tenker på? Ja. Ja, kan jeg få den du bruker nå, eller kjøpe den da, eller noe? Jeg vet ikke. Ja, for I need money and I need rank level. Oi. Jeg husker en gang at jeg klarte å spåne meg inn her. Det var i går eller noe sånt. Jeg kom i sånn full fart her. Med en annen... Hva er det heter den da? Vent litt da. Med en annen fyr... Jeg husker ikke hva den heter det. Ja, med en annen fyr grotte, ikke sant? Og så kom jeg full fart da. Så jeg kom sånn. Så sledde jeg ikke eller noe. Så kom jeg sånn. Wow. Så kom jeg sånn. Kommer jeg sånn, full fart, og så svinger jeg her, og det var plutselig bare sånn, var den åpen, så bare fløy jeg inn, og så skulle jeg prøve å komme meg ut igjen, og var den stengt. Ja. Så da sprengte han bilen sin med meg, og da skyldte han seg selv over 27 000 kroner. Og jeg skyldte han på seg selv, er det? Ja, han ødela bilen sin. Hva? Har du politiet etter deg? Nei. Var ikke det jeg ringte nettopp av... ...av dem med lister? Skal vi prøve å ta den glitchen, eller? Hvilken glitch?
politidrakt-lysen. Ok, men jeg vet ikke om den er patchet eller noe sånt. Jeg tror kanskje den har blitt patchet eller noe. Ja, men et spørsmål. Ja. Et spørsmål. Ja. Hvordan er det? Kan jeg lagre ting inne på garderoben inne i huset ditt? Nei, men det virker å lagre outfitene på den der... Inne i huset ditt? Nei, på... Ja, eller det går an til å lagre outfitene på... I klesbutikken. Skal vi prøve det? Hva da? Vi prøver en glitchen. Ok, men jeg lurer på om den er patchet eller noe sånt. Ja, tar du det oppdraget da? Om vi tar og starter opp det oppdraget? Ok. Bare håper du ringer den tersa bilen min akkurat da, for da klikker den. Nei, jeg bare lurer på om du har tersa bilen min. Hva er det yachten din heter? Min yacht? Ja. Nei, den... Min yacht skriver jeg bare Arve Playing IT. Ok. Det samme som CEO-en min heter. Hvis jeg får kjøpt brukeren din eller foten din, så heter vi det samme nesten, da. Hvis jeg får kjøpt eller noe sånt den brukeren din, så heter vi det samme, da. Ja. Det var ikke noe. Det var ikke noe. Nei, men egentlig tenkt å ha den av brukeren selv. Så hadde du det? Hadde du det? Ja, egentlig så hadde jeg tenkt. Reservebruker, ikke sant? Reservebruker, ikke sant? Ja, reservebruker, ja. Reservebruker, ja. Oh shit, ass. Der var det en bil. Starter du gamet? Det nye gamet? Du tenker på det missene? Ja. Ja. Det lytter burke bygda vår. Jeg har katalo her i 100 år. Der jeg startet... Ah, shit, du hoppet ut av det. Ja, eller jeg tok og så lunsjet, tok og hostet i missene. Husker du? Ja, eventuelt. Er det noen inni? Nei, det er en inni. Det er en random. Er det du som hostet det? Nei, det er en random som hostet, og jeg ble kicket opp. Kikk han? Nei, han dykket kikk på meg. Se. Ah, ja. Bra, så er det en ny note. Ja. Jeg gir meg ikke før jeg får startet det selv. Ja. Det er bra det, vet du. Jeg bare glemmer at jeg har fått et par mil, så jeg kan kjøpe meg masse ting og sånt. På den brukeren der? Ja. Jeg har ingen andre bruker, fordi Rockstar har patchet dritten min. Ja, den som du egentlig tenkte å overføre til... Ja, den er level 8000 jeg bruker. Ja, den du egentlig laget på PS3. Ja. Jeg finnes det ingen andre glitch eller noe for å få den inn? Jeg vet ikke. Jeg bare lurte på å prøve den andre brukeren min, det er vel 450, hvis jeg klarer å lure Rockstar. Lure Rockstar til hva? Ja, hvis jeg tar den brukeren i 450, vet du, så kan det hende at jeg klarer å lure Rockstar. Lure Rockstar til å ta inn den brukeren, for den er modda på PS4, ikke sant? Da kan jeg klare å lure Rockstar til å si at det er min bruker, som jeg ikke er modda, hvis du går. Og du tenker på en som er legit? Ja. Men har du noe bruker på PS-en som er legit, da?
PC? Nei, på PlayStation, tenker jeg på. Som jeg bare har lagd for gamen på? Jeg har lagd sånn fra level 1 og sånn oppover. Nei. Eller jeg har en av jeg har... Ja, men den kan jeg ikke bruke, for det er Stefan sin mail. Stefan din sin e-post? Ja, bare vent litt, jeg kommer snart. Ok. Hallo? Hallo, ja. Ring meg på telefonen min. Ring deg på telefon? Ja, fordi jeg skal bytte brukerbare. Ok. Den er grei. Prekast. Ja, prekast. Bare ring meg på telefonen. Ja. Ha det. Ha det. Sånn, ja. Hallo? Hallo. Hallo. Det er ikke Markus med sånn gruppa. Hva har du tenkt på? Ja, Markus er jo serveren, serveren. Ja, men i... Nå spilte jeg i stand med en... Blues of Beast? Nei, Killer Habbo. Nei, for nå er Blues of Beast i serveren. Ja, så det. Men... Og Headshot. Ja, så det.
Headshot er faktisk att med meg på serveren her. Ja.